senere enn 19. Han har ikke fått grønt signal, da. Han er helt delt. Ah! Hva helvete! Ah! Ah. Det gjør vondt i ørene. Det er digg. Det er grønt signal, og gasseren på. Hvor faen er det langt? Oi, se der da. Se på det regnet. Eller se på alt det vannet. Oi! Se der borte! Anders!